Pass. Ikke gå, ok. Her kommer en veldig morsom del av spillet, ok? Ok. Er du klar for å se Big Brain Enemy NPC? Ok. Så, du ser, det er noen, ok, du ser, det er noen folk der, det er en og de blir invaded, fuck, ok, bare løp, følg meg, ok? Okay? Det er en stige. Vi blir invaded, oh fuck. Vi bare løper ned stigen, ok? Ikke bry deg om de her folk, vi bare løp ned stigen. Oh, jeg prøver. Ok, bare kom ned stigen, ok? Og så bare stå på toppen av stigen. Sånn, bare gå ned, og så kom ned hit, sånn. Ok? Sånn. Bare vent på de folk. Pass, det er invaderen. Han døde. Mega brain. Og nei, han andre fyren overlevde. Ok, this calls for extra measures. Ok, vi har en fyr her nede som er en liten dritt. Ok, oh nei, faen, han kommer til å skjenke meg. Ok, vent litt. Ok, vent da, faen vi... Oh nei, jeg boomer opp mega stretten min. Det går fint. Ok, jeg døde. Du må drop attack ham nå. Hvordan hopper jeg av? Du, runding. Eller B. Yeet! Ja, og så shank han, det klarer du. Oh, jævla. Tenn på bonfiren hvis du kan. Bonfiren er med da. Klarer du det? Vent da, han healet. Oh, fuck. Oh, jeg drepte ham. Jeg fikk en crit. XD.